kom til å tenke på det når vi sang den sangen som vi sang nå, så er det vel et par ganger i livet, eller i hvert fall særlig en gang, den sangen ble. Jeg trodde nesten ikke det jeg hørte, for kona og meg, vi skulle ha noen ferie, og så skulle vi være på Gran Canaria i en uke. Og så fikk vi greie på at det var noen møter på en plass der. Og akkurat den kvelden her, så var det en dame, tenker jeg, i 50-årene, som gikk fram der med en gitar. Og så sa hun det at jeg vokste opp, sa hun, med arbeidersene og internasjonalen og alt dette her. Jeg har fått det siden jeg var liten, sa hun, men så begynte jeg å gå i Frelsesarmeen. Bare sånn for meg selv, hun ble med i speiderne. Og så kom hun inn under forkynnelsen, og så sa hun det, var en svær forsamling. Så sa hun det at så nå vil jeg synge en sang som er blitt så god for meg, sa hun. Og så tog gitar, og så stemte hun i dette her, vet du. Det er nok det som Jesus gjorde. Jeg hadde ikke beregnet det akkurat der, men jeg ble så glad. For det at du merker at hun hadde funnet tag i det som hun hadde funnet tag i selv. Det med vår Herre og Frelser. Og det med, vi ble møtt med et ord til på bønnemøtet om å øse vann med glede av Frelsens kilder. Jeg gikk med en liten tur nedover i dag imot Viblemo der, og så gikk jeg og så på elva. Og så tenkte jeg med meg selv, det er jo herlig rart det, altså. Jeg kan forstå når det regner en 2-3 dager, at det kan renne noe vann i den elva nede gjennom der. Men at det nå har rent der i månedvis, uten det har bare vært snø og elendighet, du skulle ikke tro at det var, du skulle tro at det tørket ut for lenge siden den elva der. Men altså, det renner og renner og renner. Det må jo på en, jeg har jo ikke greit på det, men det må jo være et oppkom som gjør at dette her skjer. Og sånn er det jo også, du kan tenke deg noe. Når du er samlet om dette her ordet her, så skulle du tro at etter noen ganger så kunne du det, og så var du på en måte ferdig med det, men det blir liksom aldri det. Det blir altså, det er på en måte et oppkom. Og det er altså velsignet godt. Før jeg leser et ord, så skal vi be sammen. Far i himmelen, vi takker deg for at du har samlet så fin en forsamling, Jesus. Jeg ber Herre om at du nå gjennom ditt ord må møte oss alle sammen. Herre, du ser om vi trenger til den enkelte. Jeg ber deg om å være et talerøy for deg, Herre. Være mottagelig for de rette impulser, Herre Jesus. Vi ber om et møte i kveld, der som du får møte oss alle sammen. Amen. Det er for så vidt en kjent tekst, og med en gang jeg begynner å lese på den, så tenker sikkert du at ja, da vet jeg akkurat hva han skal tale om. Men det er ikke sikkert du gjør det allivet. Men finner du Lukas 10, og ifra vers 38. Vi sier det på Blekkerøya. Ja. Var ikke det fint å høre med det? Ja, det var veldig fint å se noen ut på Blekkerøya. Det ble liksom så glad om. Ja, det er fra vers 38. Da de gikk videre, kom han inn i en landsby, og en kvinne ved navn Martha ønsket han velkommen i sitt hus. Og hun hadde en søster som het Maria. Hun satte seg ned ved Jesu føtter og lyttet til hans ord. Men Martha var travelt opptatt med alt tjenestearbeid. Og hun gikk da bort og sa, Herre, bryr du deg ikke om at min søster har latt meg være alene med å tjene deg? Si derfor til henne at hun skal hjelpe meg. Og Jesus svarte med å si til henne, Martha, Martha, du er bekymret og urolig for mange ting. Men ett er nødvendig. Maria har valgt den gode del, som ikke skal bli tatt fra henne. Det er i grunn av en beretning som har... Jeg var rundt en del plasser i høst, og
Til stadighet så ble jeg minnet om denne beretningen her. For det står her altså om Maria, som valgte den gode del. Og da blir altså spørsmålet nå, hva er den gode del? Og jeg tenker på dette her, så jeg kom til det at den gode del, det er jo det at Jesus talte, og da sto det i det andre verset vi leste her, at hun satt, der står at hun, da de gikk videre, kom han inn i en landsby, og en kvinne ved navn Martha ønsket han velkommen i sitt hus. Og hun satte seg, hun hadde en søster som hette Maria, hun satte seg ved Jesu føtter og lyttet til hans ord. Den gode del, den kunne Martha også ha fått del i hvis hun ville. Men altså, den gode del, det er jo i grunnen det at Jesus talte. For hadde ikke han sagt noe, så kunne hun jo bare sitte der. Og det hadde liksom ikke blitt noe ut av det. Men det står så fint at hun satte seg ned og lyttet til hans ord. Og det som vi må være klar over i dag, det er det at i hans ord, der er der en uhyggelig kraft. Jeg tenker mange ganger på den kraften, for eksempel, som Jesus hadde over det som ikke vi har. Jeg tenker over naturkreftene, og jeg tenker mange ganger på, du kan lese om de i Markus evangeliet, eller i Lukas evangeliet, om Jesus. Der står vi i Markus 4, 39. Så står det at disiplene, de er kommet ut i dårlig vær. Og det er blitt såpass at de er blitt redde. Og så står det om Jesus. Når de våkner han, så står det, han truet vinden og sjø. Og det ble blitt stille på Jesu ord. Og jeg har altså vært på sjøen en god del i mitt liv. Og jeg har sannelig meg vært ute i dårlig vær, og jeg har prøvd det samme. Jeg på ingenting. Det blåser akkurat livet. Og jeg skulle jo ønske at du hadde den makten og den kraften. Men det er bare ikke det i min ord. Men altså, Jesus. Det er bare å snakke til vinden, så øyeblikkelig så blir det nødt til å avbude han. Og så er det en plass til i Lukas 5, der disiplene kommer inn, og så står det der at de hadde ikke fått noe. Og så sier Jesus til dem at dere må kaste garnet ut på nytt igjen. Så er det Peter. Han hadde sikkert ikke mye mod, altså. Jeg tror ikke han hadde det, men så sa han det til Jesus at jo, det er for så vidt greit nok, men det er på ditt ord. For med mitt ved, så er dette her helt galskap. Men på ditt ord, så gikk de. Og så står det at de fikk så mye, at garnene holdt på å renne. Men det var på Jesu ord. Og det er noe med det, Jesus, at vi får lov oss å gå på Jesu ord. Og jeg tenker mange ganger på, for min egen del, jeg har ikke noe sånn forkynnergave ifra naturens side. Det gikk veldig lang tid for min del. Før jeg oppdaget noe sånt. Jeg hadde 3 måneder på bibelskolen. Det var jo et lynkurs for så vidt, men det var sånn når jeg gikk på bibelskolen at jeg måtte gå til de lærerne og så si det at for vi skulle jo ha sånn andagsøvelse. Det hadde ikke jeg frimodighet. Jeg måtte be meg fritatt for sånt.